Og hvis du går glipp av noe, så kan du se oss i reprise etterpå. Ja. Det er fremleis priskrig innen norsk flytrafikk. Og nå har jeg med meg Norwegian-sjefen Bjørn Kjos, som igjen har bestemt seg for å kutte billettprisene. Og hallo, Kjosen. Er du med oss der ute? Ja, hjertelig velkommen ombord, folkens. Ja. Ja, det er harde tider for norske flyselskap. Jeg kan vel gå så langt til å kalle det turbulente tider. Derfor setter vi nå i gang nye tiltak for å redusere prisene ytterligere. I fjor så droppet vi jo som kjent aircondition og andre piloten. I år vurderer vi nå å fjerne nødutgangene. Det er jo ingen som ønsker å bruke dem uansett. Vi starter med å fylle opp flyene med flere folk. Det er jo store deler av flyet vi ikke bruker, midtgangen for eksempel. Derfor er vi nå stolte av å lansere Norwegian Ståplass. Vi kommer også med helgetilbudet Norwegian Fang. Sett deg på fanget til naboen. Det er dobbelt så billig og dobbelt så hyggelig. Helt til slutt, de som vil reise Oslo-Bergen for under 100-lappen, tilbyr vi Norwegian fosterstilling. Reisende med myke ledd får her muligheten til å benytte plassen i hyllene for håndbagasjen. Ja, men Kjos, går ikke dette på sikkerheten løs? Så absolutt. Sikkerhet er jo alltid viktigst, og det var jo derfor vi droppet storsatsningen Norwegian selvbetjening. Ja, flott det. Nå kunne dere kjenne, eller?